er vi i operan og skal ha vår første øvelse på Bartok for høstsamlingen. Og jeg skal spille trombone og gleder meg veldig mye. Velkommen tilbake. Dere jagger meg presis i sammenlignet med i sommerkursen. Nå har jeg veldig lyst til å ønske velkommen til ukas dirigent. Please welcome this week's conductor, Ben Jernan. I dag har vi hatt første øvelse med Ungfilharmoni, og det var veldig gøy. Vi har ikke spilt med de voksne i dag ennå, men det er veldig gøy å treffe den nye dirigenten. This is my first day working with this amazing orchestra, and I have to say, so far, it's been amazing. Everyone's playing really well, lots of energy, and I can't wait for us to meet the Oslo Philharmonic tomorrow. Tusen takk dere alle unge for all den innsatsen dere har lagt ned så langt. Og jeg vil bare si, nyt denne uken, ha det gøy og sug til dere alt dere kan. Så gleder jeg meg i hvert fall veldig til konserten på torsdag. Jeg er nå i Oslo konserthus, og jeg spiller på paukene bak meg her. Og nå har vi nettopp hatt første tutteprøve med både Oslo Filharmonien og Ungfil. Utrolig gøy. Vi begynte med finalen, som ble liksom pangstart på første tutteprøve, så det var utrolig stas. De unge lovene, å spille med de, er jo kjempegøy. Og spesielt når man treffer de flere år på rad, for da kan man liksom følge utviklingen til de. Også, og å treffe nye, unge musikere er jo utrolig viktig, altså, å liksom få rekruttering til vårt fag, da. Så jeg som folkedanser, og det er talentet her som driver med klassisk musikk, vi driver jo med tradisjonsbæring, alle sammen. Og jeg tror det er veldig viktig i det å forfriske den tradisjonen å være nysgjerrig, høre på deg som eldre enn det, yngre enn det, og som driver med noe annet. Akkurat nå så er vi på Barratt Due sine øvelseslokaler, og her er jeg da å øve. Også i dag så har vi hatt tutti-prøve på formiddagen, og så var det et foredrag med forskjellige kammermusikkgrupper. Og så er det nå egenøvingstid. Vi snart setter oss på scenekanten med Ludvig Gudim, som er solist på morgendagens konsert med Oslo Filharmonien. Og de spiller faktisk før Ungfilharmoni skal på scenen. Og det er mange som lurer på hvordan forbereder en solist seg, og har han noen spesielle rutiner? Jeg vil ikke si at jeg har liksom de beste rutinene, da. Men jeg tenker jo alltid hver gang jeg går inn på øverrommet, at jeg liksom må sette meg et mål, da, for altså, hva er det jeg skal bli bedre på, hva er det jeg liksom trenger å øve på. Ikke nødvendigvis bare spille ting som er bra fra før, at man liksom klarer å utfordre seg selv til å øve på de vanskelige stedene som man ikke nødvendigvis vil alltid øve på, fordi man får dårlig selvtillit og et cetera. Så jeg prøver liksom å ha den rette mentaliteten før jeg går inn på øverrommet, da.
og om å, at det i hvert fall skal være én ting som er bedre når jeg går ut igjen. Da. Akkurat nå så har vi kommet ut fra øvelse med Ludvig, der han spilte Prokofjev fiolinkonsert med Oslofilharmonien. Det var ganske mange som hørte på, faktisk. Jeg ble ganske forbauset over hvor mange som var engasjert. Da. Jeg ble meget inspirert av å høre på han, og fikk liksom drømmene mine til å gå videre. Vi har jobbet kjempehardt til i dag. Vi har faktisk hatt to dirigenter. Vi hadde en som var fra England. Han ble syk. Og på samme dag fikk vi da tak i en ny dirigent som jobber i operan. Vi har hatt en prøve med han i går og skal ha konsert med han i dag. Basis, you play a bar 22, the first C sharp if you've got the five strings. Yeah. Really nice. It's great to kind of sit beside someone like Lefana and hear how it's kind of done, and then you know when I'm playing, he'll you know help me out with things and give me tips all the time. And yeah, it's really I find it super useful for my playing in general. Yeah, you have to focus on how to teach and how to get them to improve quickly, because in a professional environment we have only like a few rehearsals. And then we are ready for concert. Nå er vi klare for konsert, og det er rett før konsert. Og vi skal snart opp og vise det vi har jobbet med gjennom sommeren, også den siste uka. Og stemningen er bare helt topp. Helt siden søndag, og har lagt inn mange timer, og det på en måte å få vist sluttproduktet til publikum er helt fantastisk. Og i hvert fall jeg personlig smilte gjennom hele konserten, fordi jeg bare visste hvor de bra scenene var, og hva jeg på en måte så frem til, og alle de fine scenene da. Konserten for meg, synes jeg, ja, det gikk så bra som det kunne ha gått, på en måte. Jeg er veldig, veldig fornøyd, og hadde jo ganske mange soler da, så det var jo, det er ganske stas, det må jo tørre på, så alle musikerne leverte superbra, altså, veldig stolt.